Hei sann, Lars Morten her, designerswall.net. Nå skal jeg vise deg hvordan du bruker Vanishing Point. Vanishing Point, det er en måte å få riktig dybde hvis du skal legge noe annet på et bilde. Sånn som her vil jeg bytte ut bildet som ligger i bakgrunnen her. Og istedenfor å bruke free transform og få alt til å passe 100% og alt det der, så bruker jeg heller vanishing point. Så skal jeg vise dere hvordan det grunnleggende fungerer her. Det er mye mer du kan, som du kan gjøre. Det krever også litt mer etterbehandling og sånne ting, men det er en utrolig kul funksjon. Så da begynner vi da. Det første du må gjøre, det er å finne et bilde som du skal bytte ut bildet på. Eller om du bare lager en boks i 3D, for eksempel, og skal kle inn boksen med et cover, så kan du bruke Vanishing Point. Så her har jeg funnet et bilde på Google, og et bilde her som jeg har tatt, som jeg vil bytte ut på veggen. Det første jeg gjør her nå, det er å ta en kopi av bakgrunnslaget. Grunnen er fordi når jeg legger på Vanishing Point, så legger han bildet oppå bildet. Han legger det ikke på et eget lag. Så for å få muligheten til å redigere litt grann etterpå, så lager jeg to lag, rett og slett. Ok, og det andre vi gjør, vi går inn på bildet vi skal bytte, som vi skal sette inn. Og vi trykker Ctrl A og Ctrl C, eller merker det området du vil ha over og kopierer det. Nå har vi det bildet i copy-huskelappen, holdt jeg på å si. Og da går vi på filter her oppe og vanishing point. Og her var bildet utrolig stort, så da får vi dra ned litt grann her. Så der. Og jeg zoomer inn en del her, så jeg får ser hjørner helt greit. Og her oppe nå så velger vi Create Plane Tool. Og Grid Size, den er vel egentlig grei. Det er bare hvor store firkanter det skal være. Ja, hvor stort rutenettet er. Ok, så da begynner jeg her nå. Da begynner vi bare oppe i hjørnet her. Det er et veldig... Det er et bilde med ganske lav oppløsning, så det kommer til å bli litt hakket og stygt, men det får bare stå til. Så her tar vi egentlig bare cirka, til å begynne med nå. Tar vi opp i hjørnet, så tar vi ned i hjørnet. Og så tar vi bort det hjørnet her. Og så tar vi opp i det hjørnet der. Sånn. Og nå har den laget et 3D-lag som du kan legge bildet over. Og det vi gjør her nå, trykker vi bare Ctrl V, og da limer vi inn bildet vi har her. Og mens vi har limet det inn, så får vi opp en svart pil her sånn. Og da kan vi flytte bildet litt rundt. Og bak her så ser vi den blå firkanten vår. Og vi tar bare tak i bildet og drar den inn i firkanten. Og OK. Og da er det bildet byttet ut. Som vi ser oppe her, så er det utrolig stygt. Veldig dårlig oppløsning på bildet jeg brukte her. Så, det. Men det får bare gå. Her nå, det her er grunnen til at jeg brukte to lag. Det er her han lagt over hele bildet. Så du kan ikke bare skjule bildet du har tatt, eller en klipp og lime i det du har tatt. Så her nå, så drar jeg ned opacity. Så vi kan kutte ut til dørene her. Da bruker jeg bare Polygonal Lasso Tool så lenge. Og tegner cirka rundt. Det her er bare for å vise, så det er jeg er ikke nøye nå. Så der. Og da er vel egentlig bildet byttet ut. Det,
Det her i hvert fall hvordan du bruker det. Og det her kan du bruke på hva som helst. Du kan også bruke det på flaten som er her. Kanskje litt vanskelig siden han har bua, men si vi kan jo prøve en helle på gulvet her også. Så da kan vi åpne et annet bilde her. Kan bruke det vi. Så lager jeg det veldig mye mindre. 600 i bredde. Bare fordi det andre bildet har veldig dårlig oppløsning. Så der. Og vi kopierer området vi skal ha. Jeg kan vel for så vidt ta et helt firkantet område. Bare for moro skyld. Sånn. Ctrl C. Og inn i Photoshop igjen her. På det andre bildet, ja. Så går vi på filter. Vanishing point. Og her ser du fortsatt det andre vanishing pointet ligger. Så du kan også fortsatt da redigere det pointet og bytte ut bildet hvis du vil det. Så her nå så får vi prøve oss på en helle her nede. Om vi klarer det, så da velger vi nok en gang Create Plane Tool. Og her ser vi han bomma på streken. Da er det bare å ta tak i hjørnet til han treffer. Og her må jeg zoome ut en del, ser jeg. Ikke kan han bare dra, nei. Så da får vi zoome ut sånn da. Og ta det enda mer på øyemål. Så der. Vi trykker Ctrl V. Tar tak i bildet og får den der noen ganger. Så der. Og vi trykker bare på OK. Og der kom den som en helle. En flis heter det kanskje. Det var litt om vanishing point. Skal vi se, hvis du går inn på filter og vanishing point igjen, så har vi også her oppe Edit Plane Tool. Da redigerer du bare laget som er. Og her lager du et nytt lag. Det kan du lage i hvilken som helst dimensjon. Mark U-tool. Det er vel bare for å kunne finjustere litt og flytte bilder og sånne ting. Her kan du for eksempel redigere litt på det og sånne ting. Så er det Clone Stamp Tool der sånn. Det er jo Clone Stamp Tool det. Og så er det brush, hvis du bare vil fylle med en farge inn i det, inn i vanishing pointet. Transform tool. Da kan du endre bildet du akkurat har lagt til. Du kan gjøre det mindre og større. Så er det eyedropper tool. Det er jo bare for brushen sin del. Og så er det hand tool. Kan flytte litt på bildet. Og så er det zoom. Og mer enn det skulle det vel egentlig ikke være. Så er det den grid size. Jeg er ikke helt sikker på hva den er for egentlig. Det er vel bare hvis du har større flater, så kan du egentlig sette ned grid size for å eller ja, ha lavere grid size for å ja. Ja, for at det skal bruke kortere tid på å laste. Og her har jeg satt det på 1, ja. Og vi kan sette den på 2. Da blir den utrolig små. Da sa jeg feil. Det er det andre veien. Jo høyere tall du har, jo større grids blir det. Så da den kan være grei hvis du skal kle en husvegg, for eksempel. Så ja, det var vel litt om vanishing point. Og da er jo det bildet bytta. Du kan jo også endre lys og sånne ting her for å få det mer realistisk. Det bør være ganske fort gjort, det. Hvis du bare gidder. Jeg tror ikke jeg gidder. Men dere får lykke til med Vanishing Point.